Du, pappa, hva er det du egentlig jobber med? Egentlig så er jeg skattejeger. Jeg leter etter noen skatter som verden trenger for å fungere. Og for å få tak i dem, så må vi reise langt, langt ut på havet. Mye, mye lenger enn til å beste. Så, her skal vi ned. Nå er det mye færre skatter her enn det var før. Så det er skikkelig vanskelig å finne. Nå nærmer vi oss. Se dere skatten. Ja. Men til og med når vi finner dem, så kan det være nesten umulig for oss å få skatten opp. Men det går nesten ikke an da, pappa. Nei, det gjør nesten ikke det.